Nu har vi fått ett föredrag om lite mer klassisk genetik. För att jag ska kunna klara och presentera metagenomik och mikrobiologin, så tankar jag att jag måste ta det här lite tillbaka och få det med in på hur vi tänker som mikrobiologer och mikrobiologer. Så det är ställa mig frågan, hur startade det hela? De gamla grekerna trodde ju att livet uppstod vid en spontan generation. Och att det kunde uppstå helt av sig själv bara man utsatt sig för luft och vann och eteriska stoffer som kallt aperon. Och hade du de rätta omgivelserna så blev det nog livskraft att livet dannet av sig själv. Och det fanns ganska många olika uppskrifter vad man kunde få dannet liv. Jag tror någon av dessa uppskrifter kanske också finns i någon av studenthybler runt omkring. Och man tror kanske på det. Det var en häftig diskussion bland grekerne om detta tema. Och det pågick i många, många år. Och det var ingen som egentligen klart att motbevisa detta för vi kom på runt 1800-talet. Och då var det faktiskt det franska vetenskapsakademiet som utlovade en dessert för en avklaring i saken. Och Louis Pasteur, då, som är mikrobiologens far, han tog utfordringen och testade detta. Så han gjorde detta så kallade svanehalsflaskeexperimentet. Hvor han hade då näringsstoffer i en kolbe. Okej. Vi ser kolben där med näringsstoffer i. Varmet den, kokte den. Och så han att så länge han hade en flaskehals med hvor luften då inte kom direkt in, men organismen blev fanget i flaskebön på den flaskehalsen, så när detta var kokt och steriliserat så skedde det ingenting. Den stod där i åretsvis. I den dagen han knack av den här halsen så såg man att då blev det, kom det luft med mikroorganismer till stede och då startade det. Då uppstod det liv. Så då kom han till den konklusionen att allt liv stammar från liv. Du måste ha något för att det ska bli något vidare. Vårt solsystem kondenserade från en stövskiv cirka 5 miljarder år sedan. Han var för liten till att behålla sin egen atmosfär av hydrogen och ädelgaser. Och det var då viktigt att få en ny atmosfär för att det helt att man kan få liv i detta solsystem. Det tidliga liv på jorden, det var ganska dannet under ganska ogästmälda former. Det var gaser i atmosfären, CO2, nitrogengaser, sulfatgaser, hydrogensulfid och ammonium och så vidare. Det var ingen oxygen till stede i den tidliga atmosfären. Så hur kan livet ha uppstått i ett så extremt förhåll? Det klassiska Milliure-experimentet gjorde ju då massa tester i förhåll till att se experimentet på livets upprinnelser. Här visar det klassiska experimentet som ett lukket system med glasbehållare, hvor de då har tänkt sig det kemiska gasen i atmosfären, hydrogen, metan, CO2 och ammonium. Så var det då satt på elektroder som skulle simulera lyn på jorden. Och så är det då en glaskolbe med vann. Denna glaskolben blev varmet upp. Vannet kondenserat, fördampat. Och så kom det in i detta område. Och där såg man att man klarte faktiskt efter en uke att få 10-15% av karbonet blev överfört från uorganisk karbon till organisk karbon. Och att vi såg att det var faktiskt grundlag för att kunna danna dessa byggestenar. Så den primitiva jorden visade sig att favorisera den kemiska reaktionen som syntetiserar organiska förbindelser från de organiska byggestenarna. Så de första liven som har stått har varit uppstått från ganska primitiv jord. Idag är jorden den enaste planeten som vi vet existerar liv. Man spør jo når har livet oppstått for første gang. Jorden er 4,5 milliarder år gammel. Og vi vet at de første par milliardene så var det inget liv. Men vi vet egentlig ikke helt hvor langt tilbake vi kan gå for de første livet oppstå. Det vi vet er at i alle fall etter for 3,8 milliarder år siden så ble det dannet oksygen i atmosfæren. Vi vet også at dette oksygenet det var producerat av mikroskopisk liv, det biologiskt dannet oxygen. Och vi vet också att detta var den största ökokatastrofen på jorden, att gå från en atmosfär utan oxygen till en atmosfär med oxygen.
Och det, hvis du går ut och du ser på myrlente områder och så vidare, så kan du se att det är stora mängder oxygenproduktion av cyanobakterier. Detta är de samma organismerna vi finner idag som också fanns den gång det första uppdaget. Så här visar det egentligen en lite schematisk översikt över hur jorden har utvecklat sig och när det kom liv på jorden och hur det hela startat. Och som mikrobiolog så må jag också ta det här. Men nu har vi hört om hybrida gener och så vidare. Och så har vi detta att för mikroorganismer så har inte de könnet formering. Så vi har också ett problem med artsbegreppet. Och vi driver och har lite utfordringar med den klassiska genetiken. Samtidigt så ser vi att det är ett enormt mangfold i detta systemet. Så här har jag lagt en enkel grov skiss över utvecklingen, jordens utveckling. Dannet för 4,5 miljarder år sedan. Först var det i omtrent 2 miljarder år, bara en kemisk evolution av stoffer och syding och puttring här nere. Så tror man att livet uppstod runt 3,6-3,8 miljarder år sedan. Och att vi då fick en diversifiering till arka, bakterier och eukarya, en nukleär kärnlinje. Så först uppe här så får vi då oxygen in i atmosfären. Och vi får dannet ozonlager, mer okej förhåll för livsprocesser. Här är det metazoon, den stora explosionen av då diversitet sker. Och så ser du att när vi kommer helt upp på toppen så är det dinosaurernas tid. Och så kommer alla de höga organismerna helt på toppen av denna. Så i... Hvis man är intresserad i diversitet och i livets utveckling, så är ju då detta här ett helt fantastisk tidsperiod att kunna jobba och fördjupa sig. Och det är otroligt spännande också att kunna se på dessa mikroorganismer som har levt så lång tid tillbaka och kunna tillpassa sig dessa extrema förändringar. Och så är det också vilket typ, alltså vad är liv och hur har det utvecklat sig? Vi tror ju att vi hade ett universell organism, så blev det då utvecklat till en speciell cellinje, en till bakterier, en arkea och en nukleär linje. Vi tror att det var dannelsen av kärn som var inne i där och att du fick en etablering med en stabil förhåll med en icke-fotosyntetisk relativ. För en som då en förlöpare för fotosyntetiska bakterier, alltså primitiva mitokondrierna, och att detta är då förlöpande till dyr. Och så har vi en ytterligare symbiose med en stabil sammanhang med fotosyntetiska bakterier som då förlöper för en primitiv kloroplast och som då förlöper för plantorna. Detta är det som kallas endosymbionteorin. Och det var två stycken som tänkte den teorin på samma tid, och det var Lynn Margulis i USA, och så var det professor Jostein Gøfsås, så jag var så heldig och tog ett mastergrad med samma med i Bergen. Och det är Lynn Margulis som egentligen är mest känd för den teorin, men Jostein också sände en liten notis till Nature och fick den accepterat i 67 med håndtegnet lite snirklete bilder av hur endosymbionteorin var uppstått. Och detta har varit ett fantastiskt verktyg för oss att kunna då se att när vi vill följa cellen här nerifrån, så kan vi, eller när du ska följa utvecklingen av liv, så kan vi faktiskt bruka denna utvecklingen här från nerifrån. Levande organismer, oavsett hur stor och flott och fin de är, så är de byggda upp av ett väldigt litet antal kemiska byggklossar, DNA, RNA, proteiner, polysaccharider, lipider. Det är väldigt enkla spelregler för liv och hur det sätter samman och hur det blir. Och Lynn Margulis, som då var den som egentligen är blivit den stora anerkännelsen för endosymbionteorin, hon säger att to go from a bacterium to people is less of a step than to go from a mixture of amino acids to a bacterium. Så bara det, alltså när du först har fått liv och du först har fått detta här systemet igång, så är det egentligen variation över ett tema. Så när vi, som jag nämnt för där, bakterier, det är två små prickar som är vanskliga att skilja från varandra ofta. Vi delar det in i stavformet eller cirkelformet eller kockar stavar. Så det var först egentligen när vi fick det molekylära verktyget DNA att forskningen här har kört fart i förhåll till diversitet för DNA-analyser.
Som dere kjenner til, i 53 var det da Watson og Crick som oppdaget den dobbelt helixen, og da begynte vi virkelig å studere genene og genesammensetning. Og hvordan kan vi sammenligne, altså hvordan kan vi sette dette i et perspektiv, hvordan kan vi sammenligne enkelt celleformer med da blåval og elefanter? Det er jo en utfordring i seg selv. Men ved å bruke, se på noen evolusjonære kronometer, altså noen gen som er til stede i alle organismer, så kan dette gjøres. Og da er det krav til at det skal være til stede i alle organismer, det skal være definert struktur og funksjon, være stort antall og veldig stabil over tid. Så da, det molekylet som har blitt liksom arbeidshesten vår, det er ribosomalt RNA. Det er til stede, proteinsyntesen må gå til stede i alle organismer, og dette kan vi da sammenligne. De som egentlig tok tak i dette og brukte det aktivt var Carl Wells og Norm Pace. Og i 1969 så fremsatte de da hypoteser om hvordan livet på jorden har utviklet seg. Og når de kom til 1990 så hadde de brukt dette verktøyet, og i 87 tror jeg det var egentlig de så for første gang at en metanogen, en metanproduserende bakterie som ble kalt arkebakterier, den var mer genetisk forskjellig enn det et furutre og en sjimpanse var. Så plutselig så vi det at det åpnet opp for et utrolig stort mangfold i gensammensetningen når man så på dette molekylet. De kom da i 87 med denne publikasjonen som ble veldig viktig for forskningen fremover. Og når de fikk jobbet og perfeksjonert dette litt, så i 1990 så delte de opp det. Så nå er altså, det er tre overordnede taksonomiske domener, og det er bakterier, arkeer og eukarier. Det er det som er livet er delt inn i. Og her viser jeg et tre hvor du har disse tre gruppene. Og da er alle sammenstilt. Mesteparten av det du ser på dette treet, det er mikroskopisk liv. Det er så veldig mange av biologen tenker på som biologi, og som det makroskopiske. Det er disse små grenene på toppen av treet. Det er det makroskopiske, det er det vi ser. Alt det andre mikroskopisk liv, og det er et utrolig fascinerende, spennende mangfold. Og nettopp det at vi har litt, vi kan ikke se på nebb og klør og så videre for å skille disse fra hverandre, så vi må jobbe mye mot DNA. Så jeg har jo alltid vært litt misunnelig på biologer som på en måte kan gå ut og studere disse nydelige formene og fargene og bli veldig glad i sine favorittstudieorganismer. Men jeg skal love deg, det blir du faktisk av bakterier. Du blir veldig glad i dem. Og det er mange av dem faktisk riktig vakre. Dette viser, ser ut som det er stjernehimmel, men det er også et gram jord. Der har farget særlig et gram jord med fargestoff som binder til DNA. Så det som du ser som stjerner på stjernehimmel, det er bakterier i jord. Og igjen, dere ser, og jord er det mest komplekse systemet vi har. Men det er vanskelig egentlig å skille skitt og kanel når du har et sånt bilde. Men altså, vi har 10 ganger 10^21 stjerner i universet. Og så mye individuelle mikrober har vi på jorden. Alle er vel enige om at å forstå alle stjerner i vårt stjernesystem, det er nesten umulig. Og da er det nesten helt umulig å kunne forstå mikrobene. I 1 gram jord så har vi 10^10 celler. Det vil si at i 1 gram jord så har vi 1598 kilometer DNA. Det utgjør ca. 1 gigabase med sekvensinformasjon. Hvis vi tar en liten teskje med jord, så har vi nok DNA til å ta den DNA-en en gang rundt jorden. Så dette er enorme mengder informasjon, og vi prøver fortvilet å forstå hva det betyr. Det som vi også har sett er at når vi jobber med å trekke ut DNA fra et samfunn, så får vi hele arvematerialet fra det samfunnet, og da får vi også tak i de organismene som vi ikke klarer å dyrke på laboratoriet. Det er veldig mange av organismene trives ikke med en gang vi tar dem inn i laboratoriet og setter dem inn på petriskåler eller i rør. Så ved å bruke metagenomikk så kan vi faktisk studere mye av det som ikke også er levende.
Jeg pleier å si at når vi jobber med og skal prøve å kortlegge og se på genetikken og samspillet i naturen, så jobber mikrobiologer veldig mye med en litt lavere oppløsning enn makrobiologer. Så jeg vet ikke om dere ser hva som på dette bildet her. Dere kan gjerne se at det noen dyr, og det noen trær, og så videre, men det du må gjette litt for å bli overbevist om hva som til stede. Og veldig mye det sånn. Vi vet litt om ting, vi vet hva miljøet kommer fra, vi vet litt om hvilke prosesser vi forventer skal være der, men det vanskelig å få bildet helt klart. Sånn som hadde du da på en måte sett det sånn, så vet du at nå har du zebra, du har giraffer, du i Afrika, du kan på en måte få litt mer informasjon. Vi vet igjen at det tre beviser for mikrobielt liv. Det de fossile data, geokemi og molekylær fylogeni. Og vi har mer eller mindre bare nå tatt dette her molekylær fylogeni til brystet, og vi jobber nå mer eller mindre, eller veldig mye, med metagenomikk. De tallene er satt opp til dere med de enorme mengdene DNA og det enorme informasjonsbiten som der. Det har jo også skutt fart ved at man nå har jo prisen på å sekvensere jo gått ned, og man kan få høyere kvalitet, masse sekvenser på veldig kort tid. Så her ser dere Moore's Law, og den har jo bare droppet, kostnaden har droppet. Så fra dette at det kostet tusenvis av kroner, eller hundre tusen av kroner for å sekvensere et genom bare for noen år tilbake. Nå koster det under $1,000 å få sekvensert sitt humane genom. Og i USA er det faktisk veldig vanskelig at man har sekvensert sitt eget genom. Så dette har blitt nå veldig billig. Men samtidig så er det da, utfordringen er det at det så mye informasjon, og det veldig vanskelig å kunne bruke den informasjonen. Det som vi gjør er at vi gjerne tar noen gener som vi er interessert i, og vi oppformerer det og amplifiserer det i PC, og så tar vi forskjellige merker og flagg på det, og så prøver vi å sortere disse genene om vi får dem tilbake rent bioinformatisk. Så da har vi fra å ha mange små fragmenter som sekvensert, så prøver vi å sortere det inn i grupper, og så lager vi, siden vi ikke har artsbegrep, så lager vi det vi kaller en operasjonell taksonomisk enhet. Og det er bare for å og gruppere det i noe, en OTU. Dette viser bildene av første hjemme-PC for noen år tilbake. Og det var jo sikkert forventet at man skulle ha en sånn hver og en. Kapasiteten på denne var ganske begrenset. Nå er det jo enorme supercomputere som er til for at vi skal kunne klare å analysere datamengden. Så det, vi har en ny sekvenseringsteknologi som er utrolig effektiv, men vi er i ferd med å drukne i datamengden vi får. Hvis vi har en million sekvenser, så skal de sammenlignes mot forskjellige for å hele tiden finne noe av det som ligner mest. Og det betyr at vi trenger en trillion parvise sammenstillinger. Og når vi gjør det, så tar det utrolig lang tid. Det vil ta et år på en computer som har god kapasitet. Så det, noe av det vi jobber mye med er å prøve å redusere, putte det i bolker. Det som ligner mest putter vi sammen, og så ser vi heller på de bolkene og setter det sammen etterpå. Etter hvert som vi har fått litt tak på disse teknikkene, så har jo dette skutt fart. Det har blitt metagenomikk-prosjekter. Vi har hatt The Earth Microbiome prosjekt, hvor vi går ut i jord og vi prøver å se på genene, vi prøver å forstå hvem organismer der, hva gjør de, hvordan samspiller de. Human-mikrobiom-prosjektet, Terragenom-prosjektet, havet er sekvensert, Craig Venter har vært rundt og samlet vannprøver over hele planeten. Så her, dette her er stor aktivitet og mye som foregår. Når vi da får et sånt metagenom tilbake, så prøver vi å sette det inn i metabolismespor. Har vi noen gener som er for eksempel på assimilering av karbon eller produksjon av metan og så videre, så sitter vi og prøver egentlig å pusle. Vi har et puslespill, så vi prøver å sette genbitene sammen uten at egentlig vi vet hvilket bilde vi pusler etter. Så ikke bare er det masse biter, men her er også bildet litt vanskelig. Det som dette genomet som er vist her, det er fra en permafrostkjerne fra Alaska.
Der var det forskere som tok opp en kjerne som var frosset i mer enn 10 000 år, tinte den sakte opp, så at det ble disse mikroorganismene som har levd frosset i 10 000 år, våknet til livet, omsetter karbon. De fant en stor mengde med gen som de klarte å sette sammen til et genom. Dette er en metanogen organisme, altså en som produserer metan, som er da veldig viktig i klima, klimabudsjettet. Og her klarte de faktisk å se at denne dominerte i permafrost, og de ser at smelter du, altså permafrosten smelter, og du får frigitt av disse gassene, så får du også organismer som omsetter disse gassene veldig effektivt. Så her har vi fått egentlig veldig nyttig informasjon på bakgrunn av bare å sitte og pusle på disse genene. Et av de første metagenomarbeidet som ble gjort, det var å se på acid mine drainage, altså på gruveavrenning i. Og dette er et veldig ekstremt miljø, og det var nok sikkert at dette var det første de klarte å gjøre det på. Her er pH nede i 0,83. Så dette her er rent syre, og da er det så få organismer som er i stand til å kunne leve her, at de hadde to forskjellige organismer som dominerte, og her klarte man da å pusle sammen disse to forskjellige genomene, og så kunne de se hvilken prosesser som foregikk, kan det i teorien la seg gjøre, og så videre, og da får vi informasjon om liv på helt ekstreme, under helt ekstreme forhold. Anatomi, humane kroppen, nå vet jeg det kommer litt mer om tarm og så videre, men det var, altså, når man studerte menneskekroppen, så var man ikke så opptatt, eller var ikke så klar over at det var masse forskjellige cellespesialiseringer her. Nå har jo den humane mikrobiome og humangenome vært en stort studie som jeg går for full fart. Og selv, altså disse tingene snappes jo opp av The New Scientist og alle disse her, og The Economist har faktisk en utrolig god artikkel om microbes make the man. How 90% of the cells in your body are bacteria. The benefits of facial transplants and other things you really don't want to know before breakfast. Men dette er helt, altså, menneskekroppen har mer bakterieceller enn du har egne celler. Og samspillet med disse bakteriene er helt avgjørende for menneskets helse og velbefinnende. Og det, nå er det studier som også viser at når du er som foster, så er man steril, og du ble eksponert, når du ble født, så ble du eksponert for bakterier. Det er stor forskjell på de som ble født med keisersnitt og de som ble født naturlig i veien. Og man ser også at kolonisering av kroppen har noe å si, og det er veldig mye som påvirker det. Så dette fagområdet har jo skutt folk. Det er sikkert på at vi får litt mer informasjon om dette senere i dag. Men jeg hadde bare lyst til å si litt igjen at når du ser på humangenomet, så er det masse gener der, men hvis du ser på mikrobiomet, så er det enda mer gener. Humangenomet har mye ikke-kodende gener i seg. Det mikrobielle genomet er bare kodende gener. Det er masse fullpakket med informasjon. Og det som man også ser er at når man sjekker mikrobiomet på forskjellige deler av kroppen, så er det spesialtilpasset, og det er tilpasset for å de forskjellige stedene, og veldig mye av dette er organismer vi er helt avhengige av. Vi ser at folk med forskjellige sykdommer, tarmirritasjoner og så videre, har forskjellige sammensetninger av mikrobiomet. Og vi ser også at disse fungerer. Det er viktig for kroppens funksjon. Så plutselig på en måte kroppen blitt et av de viktigste økosystemene for mikrobiologer å studere, og det er utrolig fascinerende å se på det. Dette er bare en illustrasjon for å vise hvordan man ser. Her er det da det er veldig mange av bakteriene. Normalflora, det er gode bakterier. Du må ha de. Uten de så har du problemer. Så har du selvfølgelig opportunister og patogener. Men det å sette sammen og se på hvem er som er de patogene, hvem er som er de gode, og så ser du litt på systematikken at det er forskjellige typer som dominerer. Det var også det vi så på denne tur, forskjellige typer, arter som er til stede. Dette åpner jo selvfølgelig for at vi kan stille nye spørsmål. Vi kan lure på hvor har livet oppstått på jorden. Har det oppstått i varme kilder?
Det er veldig mulig det har gjort. Mest sannsynlig har det ikke skjedd på jordoverflaten på grunn av den store solenstrålingen som var tidlig på jorda. Så mulig vi må gå ned på dyphavets hemmeligheter, finne det varme kilder på flere tusen meters dyp. Sånn at mye av det som var tidligere science fiction, altså når Jules Verne reiste til dyphavet og så på hemmeligheter, så var det rene science fiction. Nå er det sånn vi driver feltarbeidet vårt nå. Vi sitter og kjører med ROV-er og ned på havets bunn og tar prøver fra disse ekstreme. Her kommer vi da fra i stedet for et soldrevet biosystem som vi har på landjorden, hvor sol driver hele økosystemet, så ser vi det at nede på dyphavet, uten sol, uten lys, så er det oaser av områder som lever og trives og har det fantastisk. Det eneste måten de kan skaffe energi er å få det fra mikroorganismer som bruker jordens indre energi, omsetter det, og så får du en symbiotisk forhold med en vert og en bakterie. Så på denne måten bruker vi arvestoffet. Vi ekstraherer det, analyserer det, og så prøver vi å lete og finne ut utvinne gener, prosesser og funksjoner. Ja, og dette er også et stort potensial for å finne nye stoffer for, i kreftforskning, for remediering og så videre. Så det er toppen av isfjellet vi har begynt å se på, og vi jobber med stor iver og entusiasme for å prøve å forstå flere av disse spørsmålene. Så med det så vil jeg takke for oppmerksomheten.